God morgen alle sammen. Veldig hyggelig å se dere alle her. Mitt navn er Jon Hippe, og jeg er forskningsleder ved FAFO. Jeg skal få lov til å lede oss igjennom dette seminaret, som skal gå nå fra klokka 9 til klokken 11. Og det er intet mindre enn et lanseringsseminar av en ny rapport, som vel humper og går bak meg nå. Og rus og psykisk helsearbeid er et område hvor mange kommuner har store utfordringer. I Bergen og Sandnes har man satt i gang et prosjekt kalt Housing First. Og det er jo nettopp disse prosjektene vi på FAFO har jobbet med å følge og å evaluere, og det er det vi skal høre om i dag. Og at det er et stort tema i norske kommuner, det er jo understreket av Helsetilsynet. De slo jo alarm, som det heter, og pekte på både manglende botilbud og lite eller svagt integrert behandling. Og Riksrevisjonen har jo, og her kommer det litt, også ment noe om dette på samme måte. Og det er kanskje litt overraskende, fordi FAFO, og ikke minst kommunene selv, har jo jobbet med disse problemstillingene i en årrekke. Så dette seminaret er ikke om vi skal jobbe med Housing First og ulike tiltak mot en komplisert målgruppe, men hvordan? Hvordan skal vi få gjort dette på en bedre og mer tilpasset måte? Og i dag så er det Inger Lise Skog Hansen, vår egen, som skal presentere rapporten fra bostedsløs til varig bolig. Og så har vi et helt strålende program etter det. Da har vi to som jo blir omtalt i denne rapporten som energiske og entusiastiske. Så det er jo folk som er evaluert som energiske og entusiastiske, men sånn er det altså. Og det er Elisabeth Fransen og Dagrun Sømme som skal snakke om lærdommene og fortsatt utfordringer sett fra prosjektenes side. Og da er vi altså i Bergen og i Sandnes. Og etter det så har vi da en kort kommentarrunde med Hans Christian Stenby, plansjef i Helse Vest. Bjørn Pedersen, strategidirektør i Husbanken. Vi har Line Eikenes Langsold, som er fra RIO, eller Rusmisbrukernes interesseorganisasjon. Katrine Haugland Martinsen, FO, og leder for Profesjonsrådet for sosionomer. Katrine Haugland Martinsen. Og Ann Nordahl, seniorrådgiver i Helsedirektoratet. Og når alle har fått kommentert, så skal til og med alle debattere, og det er en ambisjon om å kunne åpne for spørsmål fra salen. Og det krever litt disiplin av oss, når det gjelder tid, og at dere som skal spørre, kanskje spør litt kort og konkret. Men klarer vi det, så er vi ferdige til klokka 11. Men nå til den vi virkelig alle vil høre på. Skog Hansen. Vær så god. Men det er veldig bra. God morgen, så hyggelig å se dere her. Vi har altså evaluert Housing First i Bergen og Sandnes, og det har vi gjort på oppdrag fra Helse Vest. Og årsaken til at det er Helse Vest som er oppdragsgiver for det, er jo at det er Helse Vest og Husbanken i Vest som var initiativtaker til at man prøvde ut Housing First-metoden i Bergen og Sandnes. De inngikk en avtale, en samarbeidsavtale, om å prøve ut denne metoden i 2013. Og så satte de i den samarbeidsavtalen en forutsetning om at det måtte melde seg noen helseforetak på banen, og de måtte få med seg noen kommuner. Og det gjorde Helse Bergen og Helse Stavanger, og fikk med henholdsvis Sandnes kommune og Bergen kommune, som da startet opp. Hvis vi tar et skritt tilbake, så er jo Housing First blitt en metode som har vakt stor entusiasme rundt i kommunene. Det er mange kommuner som har startet opp prosjekter, og i opptrappingsplanen for rus så lover også regjeringen at det vil være statlige tilskuddsmidler til fortsatt igangsetting av den type prosjekter.
Og grunnen til det vel kanskje litt sånn som Jon Hippe sa innledningsvis, at dette et område hvor kommunene opplever mange utfordringer. Og et lite utsnitt av på en måte liksom virkelighetsbildet, eller det virkelighetsbildet man presenteres i media innenfor området rus og psykisk helse. Og det vel kanskje litt sånn at Housing First-metoden kommer som en reaksjon på det. Fordi at det ikke sånn at vi ikke har vært opptatt av rus og psykisk helse, bolig og tjenester til denne målgruppa i Norge før. FAFO har forsket på dette i mange år, og liksom litt redd for at vi har begynt å gjenta oss selv, fordi vi hadde for akkurat 10 år siden en rapport som heter «Fra bostedsløs til egen bolig». Og nå har vi altså rapporten «Fra bostedsløs til varig bolig». Og i mellomtida der så har vi gjort mye forskning på dette området, og det har vært høy statlig aktivitet. Prosjekt Bostedsløse var en statlig satsning ved årtusenskiftet, som hadde nettopp denne målgruppa her som de som de jobbet i forhold til. Så det betyr ikke at vi kunnskapsløse, vi har masse kunnskap om hva som virker, og vi har gjort et betydelig utviklingsarbeid. Og mye av dette her på en måte sånn at det ikke, mye av det som ligger i Housing First-metoden ikke ukjent i forhold til på en måte hva vi har etablert som policy i Norge etter hvert. Men så kommer denne, tror jeg at det litt sånn at denne metoden kommer, og så det et metodisk verktøy som kommunene da ser at vi kan prøve å jobbe etter denne metoden, kanskje vi kan få til noe annet. Og i Bergen og Sandnes så var det sånn at man var veldig opptatt av at man skulle prøve å holde seg tro til den amerikanske modellen av Housing First. Og så vet alle det at norsk virkelighet og norske velferdssystemer, den norske velferdskommunen er veldig annerledes enn det amerikanske samfunnet. Så derfor det jo veldig interessant å se hva det denne metoden bringer inn i vår på en måte velferdsstatlige setting, og det har vært viktig i denne rapporten, eller dette evalueringsoppdraget. Men la oss se, hva Housing First? Housing First en metode utviklet i New York for bostedsløse med psykiske lidelser og rusmiddelavhengighet. Og det som viktig å merke seg, at det utvikles som et alternativ til det som ofte betegnes som trappetrinsmodellen eller kjedemodellen. Altså en metode hvor man fremmer en gradvis utvikling, hvor brukeren får oppfølging til deres mer skjermede boligløsninger og gjennom ulike tiltak bedre sin livssituasjon og boevne før de til slutt kan flyttes inn i ordinær bolig. I Housing First så det sånn at man flytter folk raskt inn i ordinære boliger, i vanlige nabolag og med fleksible ambulerende oppfølging og så lenge som brukeren har behov for det. Og en veldig viktig prinsipp i dette her vektlegging av valgfrihet. Valgfrihet både av hvilken bolig du skal bo i, og hvilke tjenester du har behov for. Så brukerstyring et veldig viktig prinsipp i Housing First-metoden. Og så det sånn at det man kaller for skadereduksjon, altså det ingen krav for at du skal tildeles bolig. Du på en måte kommer inn og får en varig bolig, og så det oppmerksomhet i oppfølgingen om å fremme bedringsprosesser, eller det vi kaller for recovery-orientering. Så skriver vi i rapporten at når man skal evaluere dette, så det viktig å på en måte ha i bakhodet at en del av altså disse 8 prinsippene som står her, veldig mange av de jo allerede innført i Norge. Vi har skilt bolig og tjenester for mange år siden. HVPU-reformen var veldig viktig for å på en måte gjøre den type tiltak i Norge. Normaliseringsmodellen har vært et offentlig ideal i mange år. Så vi jo på en måte disse oppslagene fra media om at virkeligheten ser kanskje litt annerledes ut. Det nasjonale føringer, kanskje veldig sterkt nå gjennom strategien Bolig for velferd, om at alle skal ha et sted å bo, og at det ikke skal stilles krav om rusfrihet. Og det har siden årtusenskiftet vært utviklet ambulerende team og boføling til denne målgruppa. Så da det interessant å se hva det som har skjedd i Bergen og Sandnes, og hva det de opplever. Jeg snakker veldig fort. Ja, det gjør du. Hva det som har skjedd i Bergen og Sandnes, og hva denne metoden bringer inn i den norske virkeligheten?
Så problemstillingen for dette prosjektet har vært, har Housing First-prosjektene i Bergen og Sandnes ført til bedre bostabilitet og livskvalitet for brukere med rusproblemer og eller psykiske lidelser? Og når denne tilnærmingen brukeren på en bedre måte enn andre oppfølgingstilbud overfor denne gruppa, og hvilke resultater av metoden kan vi identifisere på individ- og tjenestenivå? Nå var det sånn at, som dere ser her, at det var en bedre enn, sånn at i utgangspunktet så var det et ønske i dette prosjektet om at vi skulle ha en sammenligningsgruppe. Det var også tatt noen initiativer innledningsvis i både Bergen og Sandnes for å etablere såkalte kontrollgrupper. Det har ikke fungert. Det har ikke vært kontrollgrupper i noen av disse kommunene. I Bergen så har man hatt boforholdningstjenesten i Laksevåg, som var utpekt til å være en av kontrollgruppene, men man har på en måte, der har man jo en boforholdningstjeneste som man har i alle bydeler i Bergen, men man har ikke brukt disse kartleggingsskjemaene som man har hatt i Housing First-prosjektet, så det har ikke vært muligheter for å gjøre noen sånne type sammenligninger. Så det vi gjør i dette prosjektet her, når vi skriver om på en måte hva er det Housing First-metoden gjør annerledes, er at vi speiler det i forhold til den kjennskapen vi har til bolig og tjenester til denne målgruppa i Norge og i Bergen og i Sandnes. Så både i Bergen og Sandnes har vi snakket om hva har man av ordinære tjenester i forhold til denne målgruppa, og så sett Housing First i lys av det. Så skal jeg bare si dere litt sånn, i Sandnes hadde man et måltall om å bosette 15 personer. I Bergen hadde man et opprinnelig måltall om å bosette 50 personer i løpet av prosjektperioden. Det ble veldig raskt nedskalert til 35, og er det vi har evaluert i forhold til. Skal vi se hvordan har vi gjort dette her da? Det er sånn at i disse prosjektene så ble det i utgangspunktet vedtatt at man skulle ha en rekke type kartleggingsskjema. Man skulle bruke et stort apparat av skjemaer som man skulle følge brukeren med. De skjemaene har vi hatt tilgang til, og vi har brukt de i evalueringen. Det står mer om de i rapporten, så det kan dere lese etterpå. Jeg går ikke inn på det. Så denne dokumentstudien og systematisering av data fra disse kartleggingsskjemaene har vært en viktig del. Nå er disse skjemaene, og nå skal jeg bare se det på prosjektlederen, for dette vet du jo at jeg kommer til å si, de er jo ikke brukt så mye som man hadde tenkt at de skulle brukes. Så dette datamaterialet er jo litt begrenset, men vi bruker det for det vi kan bruke det til, og redegjør for det i rapporten. Det som kanskje er den største datakilden i denne evalueringen er jo de kvalitative intervjuene og feltbesøket. Vi har vært i både Sandnes og i Bergen. Vi har tilbrakt 2 dager med hvert av teamene, så vi har sett hvordan de jobber med brukerne, hvordan de snakker om ting, og vært med de og kjørt rundt omkring i Sandnes og i Bergen, og fått et inntrykk av på en måte hva er dette her egentlig? Så har vi intervjuet til sammen 16 deltakere, altså brukere som er inne i prosjektet, 8 i Bergen, 8 i Sandnes. Vi har intervjuet 9 ansatte, vi har intervjuet i Helse Bergen og i Helse Stavanger, og jeg har gjort intervjuet i en bydel i Bergen for å få litt inntrykk av hvordan det fungerer. Så vi har hatt 2 brukerintervjuer og 2 intervjuer med ansatte i en ordinær boforholdningstjeneste i Bergen. Ja, og hva er det så dette går ut på? For de 2 prosjektene har jo begge hatt, de har begge hatt styringsgrupper og prosjektgrupper, og det har vært bred representasjon av både helseforetakene, spesialisthelsetjenesten, ulike kommunale avdelinger, byrådsavdelinger. I Sandnes har man helt fra starten av hatt RIO inne. De var inne i prosjektgruppa for Housing First i Sandnes, det har man ikke hatt i Bergen. I Sandnes har man også hatt erfaringskompetanse i selve oppfølgingsteamet. Det er litt ulik organisering på disse 2 prosjektene. I Bergen så har Housing First som prosjekt vært et selvstendig team på siden av de ordinære tjenestene. Lagt under etat for sosiale tjenester og et tilbud til 2 bydeler.
men altså et helt selvstendig prosjekt på siden av de ordinære tjenestene. I Sandnes har man valgt en annen modell, der Housing First-teamet har vært integrert i mestringsenheten, som på en måte kommunens enhet for rus- og psykisk helsearbeid, og Housing First-teamet en del av et ordinært rus- og psykisk helseteam. De har også hatt NAV og boligtjenesten med i et utvidet team, så litt ulike modeller. En integrert modell i Sandnes, en mer selvstendig prosjekt i Bergen. Teamen er relativt lik på kompetanse, bortsett fra det at man i Sandnes altså har hatt erfaringskompetanse, eller en erfaringsmedarbeider inne i teamet helt fra starten. Det er vernepleiere, sykepleiere, sosionomer, i Bergen også en sosialpedagog og en tømrer. Og det skiller jo litt disse to prosjektene, er at i Bergen så har man en vaktmester i teamet. En tømrer som har jobbet som miljøarbeider og hatt ansvar for vedlikehold av boliger, oppfølging av private utleiere og så videre. Bergensmodellen er jo en modell hvor man har brukt, i stor grad har brukt private utleieboliger. To tredjedeler av brukerne bor i private utleieboliger. Og teamet har hatt ansvar for oppfølging av også utleierne, ikke bare brukerne. De har også i motsetning til i Sandnes vært tilgjengelig på telefon helt frem til klokka 10 om kvelden. Og så det dette med Sandnes, hvor de har hatt erfaringskompetanse i teamet, og har hatt Rio inne, og et tett samarbeid med boligtjenesten og NAV. Det boligtjenesten i Sandnes som har tatt boligsiden, som har snakket med brukerne om hvordan de vil bo, og gitt de oppfølgingen knyttet til selve boligsiden. Hvis noe har gått i stykker, eller de trengte vedlikehold og sånt, så har det vært en miljøvaktmester fra boligtjenesten som har rykket ut. Det som felles for begge teamene at det svært høy bemanning. Nå skal bare se om jeg ikke hadde skrevet opp... det veldig høy bemanning. I Bergen så var det opprinnelig 6 ansatte i teamet, senere så gikk det ned til 5,5. I Sandnes så hadde de jo en bemanning det første året på 1 ansatt til 2 brukere. Resten av tiden hadde de 1 bruker til 6 ansatte, så det det er svært høy bemanning, og det må man ha i bakhodet når man vurderer dette. I Bergen så har bemanningen vært 1-4 første året, og 1-5 de neste årene. Nå skal det sies om Bergen at de har hatt mange flere funksjoner inne i teamet, i og med at de har ivaretatt også boligsiden, som man ikke har gjort teamet i Sandnes. Det vi kan si helt klart i denne evalueringen er at dette er et tilbud til de mest sårbare. En av de ansatte som ble intervjuet sier at vi har ikke gjort det enkelt for oss selv. Og det helt riktig. De har ikke selektert inn brukere som ikke har noen særlige utfordringer. De har valgt brukere med omfattende rus- og psykisk helseproblemer. Og i motsetning til veldig mange andre Housing First-prosjekter som vi i FAFO har sett på, så det er bortsett fra 2 brukere kun personer som har vært bostedsløse over lang tid, mange med omfattende rus- og psykisk helseproblemer, og mange som har svært kaotisk bakgrunn på boligmarkedet bak seg. Dette er brukere som vi i rapporten beskriver, bruk som ikke har klart å nyttiggjøre seg det ordinære hjelpetilbudet i Bergen og Sandnes. For det ikke sånn at disse brukerne ikke har fått tilbud, og at de ikke har vært inne, at ikke NAV kjenner til dem, det gjør det jo. Problemet at de har ikke klart å møte dem, har ikke klart å komme til posisjon til å på en måte utøve tjenester overfor denne gruppa, og det resultatet at de har vært bostedsløse, og mange beskriver veldig vanskelige forhold. Det som spesielt med Housing First at du må jo ønske å være med for å komme inn her. Så de brukere som da har på en måte blitt anbefalt av enten de står på venteliste til kommunal bolig i Sandnes, eller at NAV i Åsane og Bergenhus har på en måte anbefalt de å søke seg inn i Housing First, har hatt et møte med teamet og snakket med de. Hva betyr dette her? Hva vil det si å være med? Har du lyst til å være med? Og når du da har sagt at du ønsker å være med, så det noen forpliktelser i det.
Det betyr at du må si ja til å motta noen fra teamet hjem til deg en gang I uka. Det betyr jo også at du må på en måte forholde deg til de, men det eneste fundamentale kravet I Housing First at du må ha kontakt med hjelpeapparatet. Og så må du ønske å bo I en ordinær bolig integrert I et vanlig nabolag. Det noen som har sagt nei til det. Det jo noen av de som har blitt tilbudt om å være med I Housing First som har sagt nei, og sannsynlig så dreier det seg om at dette blir for krevende. Altså det å forplikte seg til å ha kontakt med hjelpeapparatet en gang I uka jo også for noen så kan det virke voldsomt. De aller fleste har sagt ja. Jeg vil nevne to viktige verktøy som man har brukt I jobbinga med Housing First. Det ene en trygghetsplan som man utviklet I Bergen kommune. Et redskap for å snakke med brukeren om hva de har behov for. Hvordan de vil at tjenester og hjelp skal utøves. I de innledende fasene så har man brukt det I Bergen. I Sandnes har man brukt noe som heter en oppfølgingskontrakt. Det nesten det samme og et virkemiddel de hadde I mestringsenheten fra før. Det som viktig med disse hjelpemidlene at det gir en mulighet for å sette seg ned og reflektere sammen om hvordan ønsker du å bo, hva trenger du for å bo, hva skjer hvis det nå ser ut som at det går veldig galt, vi ser at det skjer sånn og sånn. Hvordan, hva kan vi gjøre da? Hvordan kan vi på en måte hjelpe deg? Hva synes du greit? Det å på en måte ha et sånn type virkemiddel noe av det som evalueres som et suksessfaktor I både Sandnes og Bergen. Det jo nettopp dette her med valgmuligheter og brukens selvbestemmelse som det som annerledes med Housing First. Jeg tenker at du får denne boligen, du får bor integrert I et ordinært bomiljø, men det jo på en måte brukens selvbestemmelse og vektlegging av det som annerledes enn det man har gjort tidligere. Og disse brukere som vi har snakket med, mange av de har jo historier om på en måte hvordan de har blitt plassert I ulike boliger tidligere, og hvor det har gått veldig galt, og hvor en av deltakerne sier at det jo sånn I kommunen at om du har rusproblemer, så blir du plassert noen steder. Det mange andre ruset, og det ikke bra. En annen som sier, jeg visste jo at det ikke kom til å gå. Jeg sa det, og likevel ble jeg plassert der. De må jo lytte til meg, det jo meg som skal bo der, finne trivsel og ha det bra. Og når du snakker med brukerne, så det jo nettopp det de opptatt av. At det har vært en felles samtale om hva som viktig for de når de skal bo, hvor de ønsker å bo, og hva de trenger for å bo. Og dette har man brukt mye tid på innledningsvis I begge prosjektene på å snakke med brukerne om. Så jeg skal besitere en ansatt som sier at noen brukere kan si bare skaff meg en bolig. Men da stopper vi opp og sier nei, du må si noe om hva som rett for deg. Hva viktig for deg? Hvor vil du bo? Hvilket område? Det viktig for deg å bo oppe I etasjene? Hva har du opplevd før? Har det vært mye renn av folk som har oppsøkt deg, folk som har banket på ruta, noen vil bo litt oppe I etasjen på grunn av det. Men denne innledende refleksjonen jo noe som på en måte både brukeren og de ansatte snakker mye om, at man bruker mye tid før innflytting på å snakke om på en måte hvordan kan vi tilrettelegge for at dette skal gå bra. Valgfriheten også sånn at man må bruke tid på denne prosessen, fordi hva folk sier viktig varierer jo veldig, og det skriver vi en del om. En veldig viktig del av dette å ta med seg til I Sandnes, så har jo boligtjenesten brukt denne metodikken, og de jo veldig positive I sin vurdering av at det har på en måte Det har gitt denne brukergruppa en ny sjanse på boligmarkedet. Ved å jobbe på denne måten I boligtjenesten, så har de fått mye mer kunnskap om hva en egnet bolig for den enkelte, og tror nå at det større muligheter for å plassere eller bosette denne gruppa I ordinære boliger. Så valgfriheten og tilnærmingen til brukeren. Det jo det som fremstår som annerledes når man snakker med brukeren. Hva det som skiller dette fra det dere har opplevd tidligere? Og da det nettopp relasjonsbyggingen. Det å sammen bidra til refleksjon, respekt for brukerens perspektiver og valgbrukerstyringen. Og brukeren snakker jo mye om dette her med å få hjelp til å på en måte leve livet sitt på sine premisser. Og mange av de har jo
tidligere historier hvor de veldig mistroisk til hjelpeapparatet. Dette jo noen som på en måte ikke har tillit til institusjoner på grunn av lang marginalisering. Og en av deltakerne som sier, det ikke noen som kommer for å straffe, det noen som kommer for å støtte. Og så det veldig morsomt, for både blant ansatte og deltakere så snakker de om hvor glad de blir til hverandre, og det sier litt. Man har jo hatt mye ressurser, og man har hatt muligheter for å drive veldig god relasjonsbygging og etablere tette relasjoner, men det en deltaker som sier at man blir jo glad i disse folka, kommer ikke unna det, de smilende, glade og møter deg med respekt. Så skal vi også si at det å jobbe på denne måten for de ansatte kan være veldig krevende. Flere snakker om det at man har snudd den tradisjonelle hjelperollen på hodet og på en måte satt brukeren i føresetet, og det kan være metodisk krevende. Flere av de ansatte snakker om dette her med at det kan være krevende å sitte og se på at folk tar feile valg, eller valg som ikke nødvendigvis feile, men valg som gjør at det går galt igjen og igjen og igjen. Og det å på en måte da kunne forholde seg til det, og på en måte lære av de på en måte, at det at man har tråkket feil, bruke det når man jobber videre, det krevende. Så en av de ansatte sier at det en krevende metode å sitte på hendene. En annen som sier at jeg kan være med, jeg kan bidra til, jeg må tenke at de valgene de tar, det deres egne. Og det klart at det jo noe som man må reflektere over, hvordan håndterer man det, hvordan kan man på en måte bidra til refleksjon rundt på en måte konsekvenser av valg, og hvordan kan man støtte de ansatte til nettopp dette her med å flytte ansvar for på en måte både hvilke tjenester man får, resultatene av det fra den ansatte over til brukeren. Og det noe som de ansatte snakker mye om, dette med å flytte ansvar over til den det gjelder. Så skal vi gå på resultatene, for nå ser jeg at Jon begynner å skal vifte med en ny lapp, og da, herregud, ja, der står det ett minutt. Bostabilitet på 70%, det lavere enn i de opprinnelige prosjektene i USA. Vi skriver det at det må man se i lys av at dette er tilbud til de som har falt utenfor det ordinære tjenesteapparatet i Norge. Det store utfordringer i Housing First-prosjektene i Bergen og Sandnes, som i resten av landet, i forhold til uro og bråk og naboklager. Men 70% klarer å bo, og det altså som sagt, i motsetning til mange andre Housing First-prosjekter, snakk om folk som var bostedsløse i utgangspunktet, folk som ikke har bodd. Deltakerne blitt mye mer tilgjengelige for tjenester og oppfølging. Deltakerne gir stor uttrykk for fornøydhet, uttrykk for bedre livskvalitet, større tro på fremtiden sin. Så det også store problemer med ensomhet. Både i disse skjemaene som vi har tilgang til, og i samtaler med brukerne, så det mange som snakker om det, at de har at de ensomme, og at det helt tydelig manglende jobbing med sosial inkludering i prosjektene. Så har vi også sett på utvikling i rus og psykisk helse problemer, og der det sånn at når vi snakker om det, nå ser jeg Arne Grønning sitter her oppe, han var kvalitetssikker i dette prosjektet, vi har diskutert dette mye, så hvordan skal vi tolke dette her? Og det vi egentlig kan si at det går opp og ned, det også en av brukerne som sier, som vi intervjuer, som sier hvordan går det da, det går opp og ned hele veien. Og disse skjemaene som vi har på utvikling i rusmestring eller rusmiddelproblemer og psykiske helseproblemer sånn at du kan ikke måle noen form for bedring. Det ustabilt, og vi har laget en oversikt som ligger i rapporten også, som på en måte viser det at det på en måte, det går opp og ned, kan gå bra i perioder, så går det dårlig, så går det bedre igjen. Så det må man ha. Dette akkurat samme funnene som man finner i Drammen. I Drammen har man også evaluert Housing First-prosjektet. Nå skal det sies at det i mindre grad enn prosjektene i Bergen og Sandnes boligprosjektet, for mange av de som ble som inne i Housing First i Drammen, hadde bolig før de kom inn. Mens Housing First i Bergen og Sandnes har jo på en måte forholdt seg til en gruppe som var reelt bostedsløse alle sammen. Men det samme problemet, når man må jo da stille seg spørsmålet, det sånn at det tilstrekkelig å ha team uten spesialistkompetanse i teamet for oppfølging av denne gruppa når vi ser det? Det ingen av Housing First-teamene i Norge som har spesialistkompetanse inne i teamet, mens det på en måte en del av den ordinære modellen i USA, og at man hadde såkalt ACT-team koblet på. Så til refleksjon, sånn at jeg ikke nå blir jaget ned herifra.
Så kan man jo si, som mange av de ansatte I prosjektene I Sandnes og Bergen sier, at men det tar tid å få til recovery. Så bare hvis vi må, kan tenke at det, hvis vi på en måte gir litt grann tid, så vil det skje en utvikling etter hvert. Det kan det selvfølgelig gjøre. Fordi mange snakker jo om det, at de har større tro på livet, at de har bedre livskvalitet, og de bor. Så det dette som har sagt, at et team uten spesialistkompetanse, det tilstrekkelig? Så må vi lære av denne hjelperollen, systematisk brukerorientering, det en sånn ting som man kan reflektere over. Samarbeid mellom helseforetak og kommunene, der det mye læring, selv om vi ser at det noen utfordringer. Og så det dette med bruk av det private utleiemarkedet og ny metodikk I boligetaten. Tusen takk. Da går vi raskt videre til prosjektlederne, som skal snakke om lærdommer. Og så, jeg synes det flott at det står, og fortsatt utfordringer, tilfelle man skulle være bekymret at det ikke var noen igjen. Men det altså begge deler. Vær så god. Skal dere være her samtidig? Ja. Vi har ikke fått så mye tid til å planlegge hvem som skal si hva. Vi skal nok få det til, hva vi sier. Det blir spennende. Det blir nærmest. Ja. Ja, vi har jo vært begge prosjekter I Bergen og I Sandnes fra 2014 ut 2016. Vi har jo hatt, som blir sagt, litt forskjellige tilnærminger til hvordan vi har valgt å løse det. Men hovedtanken var jo å bruke housing first som metode, og holde oss til den. Og prøve å ikke la den bli utvannet på noen som helst måte. Selvfølgelig måtte vi forholde oss til at vi ikke Amerika, og Bergen og Sandnes, ikke New York, selv om det ligner. Så... Men at vi har måttet forholde oss til de tingene sånn som Norge med de mange av de fordeler som vi har I Norge, som ikke man har I USA. Men allikevel så ser vi at noen får ikke dette til. Og det jo denne brukergruppen som beskrevet I metodehåndboken vår også. Ja. Tror vi har så lite tid, vi hopper bare over. Ja. Det som vi vil ta med oss videre jo at det brukerstyring, det fungerer. I det å ha brukerstyring, så det også ansvarliggjøring av de valgene du tar. Og det jo nettopp det vi har ønsket, og vi har sett resultat av nå, at det de får lov å ta mer ansvar av livet tilbake, det har hatt betydning. Det bygger med mestring, og bare det med det som rapporten var veldig tydelig på, det var at de var veldig fornøyde med boligene og boligområdet. Og der kom jo valget inn. De hadde hatt en innvirkning om hvor de skulle bo. Skal vi gå videre? Ja. Det som har vært viktig jo å forsøke å finne det rette boligen og det rette boområdet. For noen har ikke det fungert. Noen har måttet, det ser vi jo, sant? Noen blitt kastet ut, noen har valgt å flytte. Da har vi I Bergen I hvert fall forsøkt å skaffe en ny bolig. Hva bolig tenker du kan fungere for deg? Det med å beholde bolig har jo også vært, altså det har vært viktig å ha vaktmestertjenester med I teamet, I hvert fall I Bergen, når vi skulle på en måte markedsføre oss ut mot private utleiere, og prøve å si noe om hvorfor skal dere leie ut til oss? Og da har jo vaktmestertjenestene vært fin å ha I bakhånd. Og de har vi også hatt bruk for. Også, altså det kan være små ting, men det kan også være større ting som har vært utfordrende. Det har vært mye læring å ha vaktmesteren inne. Det med å tenke at vi av og til må rense sluken. Når det skal gjøres bare bittelitt endring med å henge opp noen kroger eller noe, så må du være parat altså den dagen de vil, for ellers så fikser de det gjerne selv. Og det har vært, det å ha tilgjengelig den ressursen bare fantastisk, og med den bakgrunnen også at det en håndverker. Fantastisk flotte miljøarbeid de gjør. Ja. Og det jo, ja, jeg har bare lyst til å si litt mer om den vaktmestertjenesten, for vi også I Bergen kommune har jo man vaktmestertjenester som man kan benytte seg av utenom I prosjektet, altså I andre oppfølgingstjenester, men det å ha det så tilgjengelig og så sammen med oss har vært veldig viktig. Og som Dagrun sier, hvis det har vært vanskelig, det jo ikke sånn at alle tilgjengelige for oss, for det om vi har avtale om å komme en gang I uken, det betyr jo ikke at de står klar med døren åpen og bare kom.
det jo et stadig arbeid med å komme i posisjon, komme seg inn, være og hele tiden møte med respekt. Ok, greit, ikke i dag, hvordan skal vi gjøre det da, hvordan skal vi møte deg? Der også har vaktmesteren kunne hatt en rolle som har vært viktig. Sånn at vi kunne bruke den, at det kommer ikke som en helse- eller sosialarbeider, men som en håndverker. Trenger å gjøre noe hjemme hos deg, og det er tryggere. Da håper vi litt videre. Ja. Dette har vi grunns, dette har blitt nevnt. Ja. Skal vi gå på utfordringene? Ja. Jeg har bare lyst til å si en ting om dette med valg. Jeg kan snakke veldig mye om dette. Jeg skal si det veldig fort. Sånn som også ble sagt, at dette med å ha respekt for den andre sine valg. Og så har jeg bare lyst til å si også det at å sitte på hendene betyr ikke at man ikke gjør noen ting. Det er veldig viktig. Det betyr ikke at man sitter passivt og bare ser at folk velger å gå til grunne, for eksempel. Man går jo aktivt inn allikevel med metoden og modell og prøver å jobbe med, ok, men hvorfor tenker du at det er viktig? Hvordan kan du tenke andre måter å gjøre det på? Og for å bevisstgjøre hva som skjer når du gjør dette. Den er litt viktig, for om det ikke er så mye krav, så har samfunnet rundt store krav til oss. Og det er mange nå som de har budt, så de har liksom glemt en del av det som er vanligt. Ja. Og da er det å minne på, og minne på, og minne på. Ja. Hvordan tenker du når du har besøk klokka 2 og har dere spigere på i leiligheten? Hva tenker du med naboen som skal opp på jobb klokka 7? Og da realitetsorienterer og så tar de det. I hvert fall bedre. Ja. Noen ganger. Ja. Ja. Dette er jo det som vi skal jobbe videre med, og som vi ser er utfordring. Og det er jo selv om, uansett hvilken modell man velger å jobbe etter i forhold til bolig, så er jo det å ha rask tilgang til en skikkelig bolig som person ønsker seg. Det er jo utfordrende, uansett hvordan man velger å gjøre det. Og dette med å, hvis en bolig ikke fungerer, og ha muligheten til å bytte. For det ser vi jo at det er mange ting som kan dukke opp når man får noe stabilt rundt seg. Både kan det blomstre mer med psykiske helseutfordringer, det kan være andre ting som dukker opp. Og da vite at hvordan skal vi få til å kunne bytte om på dette, og ha med resten av kommunen og resten av på en måte systemet på at det må vi kunne gjøre. Så det kan vi veldig gjerne jobbe videre med. Og så må vi jobbe videre med hva det i praksis er med brukerstyring. Hva konsekvenser det er. For det nytter så lite om det bare med i teamet så har en forståelse for det hvis det ikke omverdenen rundt oss også skjønner konsekvensen av det. Og at det er folk vi jobber med. Det er helt vanlig å ha valgmuligheter. Det har jeg og det har kollegaen min. Og hvorfor skal ikke disse personene ha valgmulighet og bli hørt? Det er enda i 2017 så er det en holdning at det er ja, men som man reder, så liker man. Og den må vi vekk ifra. Og det er også noe vi tenker vi må jobbe med, for vi snakker jo om brukerstyring, både det kommer jo litt til innenfor dette med samarbeid med spesialisthelsetjenesten også, og med andre. De fleste vil jo si at vi jo jobber med brukerstyring, og vi jo synes at det er viktig. Men at vi har samme forståelse av hva vi legger i det begrepet. Betyr det samme for meg som det betyr for min samtalepartner og samarbeidspartner? Og så var det rapporten var veldig tydelig på at de hadde ikke fått noe mer tilgang til helsetjenester selv om vi hadde folk fra spesialisthelsetjenesten med i teamet. Ville evalueringen sitt annerledes ut hvis vi hadde hatt spesialisthelsetjeneste i form av psykiater, legekompetanse og psykolog. Ville tallet vært annerledes da? Ja, det vet jo vi ikke. For mange av de vi jobber med har jo en veldig stor mistro til både spesialisthelsetjenesten og andre tjenester. Sånn at det er bare det å snakke om at kan vi tenke at vi skal ta kontakt med kunne jo være veldig krevende for mange. Og det er mistro begge veier. Det er ikke bare brukerne som har mistro til spesialisthelsetjenesten. Det er gjerne sånn spesialisthelsetjenesten også til brukerne våre. Og det å tenke at det er ganske økonomisk å jobbe ut i felt og få gjort vurdering og kartlegging av der brukerne er og gir seg fortjent til det, det tenker jeg vi må jobbe mye med.
at den vurderingen trenger ikke bli gjort på et kontor, men kom ut der de er. Ja. Om det er i parken, eller om det er hjemme, eller på en kafé. Og så skal jo vi også si at når vi har der vi har hatt samarbeid, så har jo det vært veldig godt samarbeid. Så vi skal ikke si at det ikke har vært godt samarbeid, men det som vi kanskje ønsket oss fra begynnelsen av til akkurat denne gruppen var jo mer en direkte tilgang til spesialisthelsetjenestene uten å gå via fastlege og henvisning, men at vi kunne på et eller annet vis ha en direkte tilgang. Fordi at denne gruppen er så vanskelig å nå, at den dagen man er tilgjengelig, så kom ut, nå klarer vi å få til noe. Og også det å kunne diskutere med noen. Hva gjør vi nå? Ja. Men når vi er i kontakt og dialog, så er det godt. Ja. Ja. Da har vi brukt opp tiden. Ja, det har vi. Tusen takk. Det var vel egentlig en god overgang til Hans Christian Stenby, som jo nettopp representerer spesialisthelsetjenesten. Og det er jo en tjeneste der ganske stor etterspørsel etter, så det kan vel du få avklare. Jeg skal gjøre mitt beste. Nå er jo veldig mye sagt her, men jeg kan jo si litt i utgangspunktet, at vi er veldig stolte over å ha gjennomført dette prosjektet og har prøvd det ut. Og når det er sagt, så vil jeg jo si at de to som var fremme her nå må jo ha hovedæren for det. Min rolle i spesialisthelsetjenesten har jo vært litt mer tilbaketrukket sånn sett. Vi hadde disse to prosjektene, men vi lagde en liten overbygning ved et samarbeidsgruppe på toppen. Og der kom jeg inn i bildet. Det som er fra spesialisthelsetjenestens side særlig kanskje har holdt i, og ikke minst Brita da her, har jo vært at vi har prøvd å sørge for at vi fikk oppsummert erfaringene i en metodebok, som vi håper jo også da kan være til nytt og læring for andre. Så kan vi jo spørre hvorfor og hvordan startet dette. Vi vet jo at de sentrale statlige etatene, de har store problemer med å samordne seg nasjonalt, og kravet til samordning innenfor staten blir av og til lagt, eller ofte lagt, på de regionale statlige etatene, blant annet Husbanken. Og vi har jo over år hatt et samarbeid med Husbanken, og jeg vil jo si også at Husbanken da har en stor del av æren for å initiere dette og utfordre oss som spesialisthelse i forhold til hvordan kan vi regionalt samordne oss i møte med kommunene. Og dette prosjektet er jo et sånn sett eksempel på det. Så kan vi vel si at når vi da kom til administrerende direktør i Helse Vest og sa at vi ville gå inn i et bosettingsprosjekt, så var ikke det umiddelbart applaudert. For det ble jo selvsagt stilt spørsmål, hva skal vi drive med bosetting om? Og det skal vi jo selvsagt ikke gjøre. Men jeg synes det var veldig lett å argumentere for at dette var et godt prosjekt som også vi burde være del av. Og det er særlig kanskje to poenger da som jeg synes har vært viktig. Vi vet jo nå at vi har en måte å organisere helsetjenestene våre på, som bidrar til store koordinering og samordningsutfordringer. Det er noe sånt en har valgt å gjøre det her med nivåer og så videre. Mens svaret jo, så å si, ikke bare i Norge, men ellers i Europa, er jo integrerte tjenester, både vertikalt og horisontalt. Og tenkningen her var jo at her har vi brukere eller personer som har behov for tjenester fra flere instanser, bolig, kommunale tjenester og spesialisthelsetjenester. Og jeg tror nok kanskje Husbanken var litt idealistisk i forhold til hva vi kunne oppnå, men likevel sånn sett, det at vi klarer å gi tjenester samlet sammen på rett sted til rett tid, er jo et viktig fundament. Og tenkningen var jo selvsagt også at klarer vi å stabilisere folk i en bolig, være til stede når det er behov for det, så vil også behovet for tjenester, også spesialisthelsetjenester,
avta. Dette jo dels en gruppe med personer som ikke nødvendigvis oppsøker tjenesten og ikke nødvendigvis oppsøker de i tide, men når det kritisk og når det blir akutt. Og et veldig viktig poeng for oss jo også å kunne møte pasientene tidligere før det blir akutt, før de må utløse de tyngste tjenestene. Så det synes jeg har vært et av de veldig viktige momentene for oss for å gå inn i det. Og det gjelder jo ikke bare akkurat overfor denne gruppen her. Det andre er jo, synes jeg, holdningen og filosofien og tenkningen, og som illustrert her med prosjektene med brukermedvirkning, og virkelig ta brukeren på alvor, altså snu det. Vi vet jo i dag at det er lett i komplekse systemer at det er systemet som legger reglene og styrer. Og det å snu dette her, gjerne kalle det recovery-basert, eller spørre mer brukeren, hva er dine ønsker og dine mål, mer enn diagnostisere og spørre hva en feiler og så videre. Det er jo en så å si, holdningsendring som vi har bruk for i våre tjenester i stor grad. For fortsatt er det nok en litt sånn paternalistisk holdning. Så jeg synes det var to viktige sånne, hva skal man si, momenter i forhold til å gå inn i dette prosjektet. Så kanskje erfaringene da, som det var nevnt her, så allerede. Så prøvde vi jo å få litt kontrollgruppe inn her, men det lyktes vi jo ikke med. Men vi synes likevel at det er mye læring å hente ut fra dette. Og det er klart at vi som spesialisthelsetjeneste synes jeg jo ikke er tilstrekkelig utadrettet. Vi er ikke gode nok inne i samhandlingszonen, og man må bygge ut samhandlingszonen for å bøte litt på den manglende, så å si, fundamentale organiseringen av tjenestene. Så sånn sett så synes jeg dette er et godt eksempel på en type mer integrerte tjenester, og det er et godt eksempel på en viktig endring av holdninger. Og så kan man jo stille spørsmål som er gjort her, og vi hadde akkurat samme parallellen i forhold til kanskje Ida-saken, som dere jo sikkert kjenner godt også. Spesialisthelsetjenesten fikk ikke veldig mye kritikk, men likevel så lå det hele tiden under at vi er ikke tilstrekkelig på. Altså, du møter, det er ikke alltid brukerne ønsker våre tjenester, men er vi likevel tilstrekkelig utstrekkende og på i forhold til å komme i posisjon. Ok. Takk skal du ha. Går vi raskt videre til Husbanken. Vi kjører en sånn kjønnsdelt kommentarrunde. To menn, tre kvinner, vær så god. Tusen hjertelig takk. Jeg er Bjørn Pedersen, og jeg er strategidirektør i Husbanken. Og på nok en gang så er det en stor glede å være på denne frokosten til FAFO. Jeg tenkte jeg skulle dra en liten historie, altså hvorfor Husbanken faktisk står her. Altså fra slutten av 90-tallet og fremover til i dag, hva har faktisk skjedd? Altså på 90-tallet var bostedsløshetsjobbing et ansvar som lå i Sosialdepartementet. Og så kom det faktisk en telling over antall bostedsløse på slutten av 90-tallet, og jeg ser telleren sitter her i salen i dag, Lars Marius Ulfusla. Og da ble det en prosess mot Sosialdepartementet og Kommunaldepartementet, og det endte med at den koordinerende rollen med hensyn til bostedsløshet skulle ligge på boligsiden. Og det resulterte i altså et prosjekt bostedsløse som Inge-Lise var inne på, og det videreførtes i strategien på vei til egen bolig, som var et større koordineringsansvar. Og i forkant av den strategien som ble lagt fram en boligmelding, som jeg tenker er selve kjernen ved det vi snakker om i dag. Altså fra at man hadde snakket om boevne, til at man sa at alle kan bo. Og det var Erna Solberg som var kommunalminister, og det var et stort skifte i måten å tenke på.
Og det første jeg lærer av Inge-Lises rapport at Housing First understøtter den tankegangen. Alle kan bo. Og det henger bare altså, avhenger av det nivået av oppfølgingstjenester du får, enten fra sosialsida, helsesida eller hva det Og forlengelsen av det jo bolig for velferd som vi har snakket om, og i det, på det tankegodse, etikken, moral ligger i, altså alle kan bo. Og så det jo selvfølgelig en utfordring for oss på statlig nivå, altså vi skal opptre overfor kommunene slik at de i størst mulig grad skal opptre koordinert. Og det altså hele prosjektet til Inge-Lise viser jo altså, behovet for samspill på tvers av sektorer. Det gjelder på nasjonalt nivå, det gjelder på regionalt nivå, og det viser med all tydelighet det sterke behovet for den samordningen på kommunalt nivå. Altså, ulike sektorer må samarbeide og trekke sammen. Så, men det andre jeg lærer her det skal være nok, og det skal være egnet bolig, og det en viktig forutsetning for at det her skal kunne fungerer, og det jo innertier mot Husbanken, og det jo sånn vi tenker. Og da det ulike strategier for å tenke at kommunen skal ha nok boliger til de som skal bo der, og da gjelder det både det første inntaket, men også at man har mulighet til å kunne bytte bolig underveis i forløpet. Og da, det ene jo knyttet til plansiden, at man har det perspektivet allerede inn i plansiden. Og det andre perspektivet bruk av private boliger som man brukte i Bergen. Det andre kommunale utleieboliger, enten de eid selv eller at de forvaltet av noen andre. Så Husbanken jobber aktivt inn mot kommunene for å utnytte alle de ulike strategiene for at vi skal ha et nok og egnet boliger. Så men det blir litt sånn nysgjerrig og litt sånn spørrende til i rapporten til Inge-Lise knyttet til det brukervalget. Altså, hva det man faktisk måler? Er det egnetheten man måler? Altså, vi vet mye om hva som fungerer for de mest vanskeligstilte av de bostedsløse. Og en del av de spørsmålene vet man antagelig fra faglig grunnlag ikke er hensiktsmessig. At man plasserer mange sammen, at man plasserer rusavhengig psykiatri i første etasjen, slik at man får, altså, mye av det vet man, og da kan man knytte det til egnethet. Så jeg blir litt nysgjerrig til å se enda nærmere på det. Men altså, Husbanken får veldig mat til å jobbe langs de aksene vi jobber, altså flere boliger, men også knyttet til bolig for velferd, at vi må jobbe slik at vi blir bedre samordnet på tvers av statlige etater, fra Husbanken til Helsedirektoratet, til NAV, til Bufti, til whatever. Så altså, vi har et kjempetrykk inn mot det. Og det tredje jeg lærer er knyttet til bostabilitet, og hvor viktig de virkemidlene vi har i Husbanken og andre steder, knyttet til, altså, at man skal faktisk kunne bo der når man er med de laveste inntektene. Og her jo bostøtteordningen kjempesentral. Og vi vet sikkert alle, i hvert fall jeg vet det, at det utfordringer knyttet til bostøtte, og at vi ønsker å gjøre den enda bedre, slik at de kan bli boende i den boligen, eventuelt ha mulighet til å flytte til en ny bolig. Og så det aller siste jeg har lyst til å si til denne rapporten at det et kjempeviktig bidrag inn i verktøykassa til Husbanken. Og så skal jeg slenge på det at det ingen av oss, hverken på statlig eller kommunalt nivå, som lykkes alene. Vi lykkes bare sammen. Takk. Takk skal du ha. Da går vi videre til Rio. Jeg ble litt bekymret, men så hadde ingen av oss som lykkes, og så hørte det ut som det var et punktum der. Men så kom det et alene. Jeg prøvde først å gi det. Vær så god. Ja, jeg heter Line Eikenes Langsått, jeg fra Rio. Mange kjente ansikter her. Jeg har sikkert hørt meg før og vet hva som hovedbudskapet mitt. Det håp for alle. Så har jeg sagt det.
Jeg har lest rapporten, kjempespennende rapport, kjempespennende prosjekter, og så når jeg var ferdig med den så hadde jeg 7 sider med notater, som jeg tenkte jeg skulle si noe om på i løpet av 7 minutter, og det går jo ikke. Derfor så har jeg sittet her nå, for jeg skrev en sånn fin greie, men så har jeg sittet her nå, så jeg tenkte jeg må bare skynde meg å bruke tiden på de tingene jeg synes var viktigst, og så vil jeg se hva jeg rikker etterpå. Det første som jeg tenkte på, det jo liksom, eller dette med at man ikke fikk til den kontrollgruppa. Det at man faktisk ikke har klart å måle, og det liksom sånn frustrasjon fra brukersiden bestandig, ikke sant? Det liksom at man ikke bestemmer seg på forhånd liksom, på hva man skal måle, sånn at man legger godt nok det rette for at det faktisk blir målt. Det ser vi ofte. Og så ser jeg det at det kan være vanskelig å få fulgt opp med kontrollgrupper og sånn, men jeg tenker at det her var noe helt essensielt da. Og som vi faktisk ute etter å finne ut, fordi at hva det som annerledes i Housing First? Det tilgjengeligheten? Det ressursene? Det brukerstyringen? Det valgfriheten? Ikke sant? Det så jeg er veldig lei meg for at ikke vi fant ut, eller at ikke dere fant ut mer om det, for det kunne vi vært veldig interessert i. Så kunne jeg også godt tenkt meg at man hadde synliggjort mer hva det her med erfaringskompetanse, hvilken rolle det har spilt inn i prosjektet, og om det på en måte har gjort at prosjektet i Sandnes, som har hatt mye sterkere innslag av brukermedvirkning og erfaringskompetanse, har utviklet seg annerledes enn prosjektet i Bergen. Fordi at recovery-prinsippet som ligger som en grunnleggende hjørnestein i Housing First, bygger jo faktisk, der det jo igjen en grunnleggende ting, det her med likemannsarbeid og erfaringskompetanse. Hva det for mer da? Ja, og så skulle vi ønske at dere hadde gjort bruk av større grad av feedback-verktøy når man går inn og skal se på bedring i forhold til rus og psykisk helse, så det brått de ansatte som driver og rapporterer. Det liksom også sånn, liksom typisk frustrasjon fra vår side, ikke sant? Fordi at da skal de, hvorfor, når det kommer til det, så det plutselig de ansatte som skal vurdere det. Vi tenker at det burde være måter, absolutt gode måter å måle, altså gi feedback-verktøy, eller bruke feedback-verktøy, som gjør at brukere i større grad kan liksom melde tilbake hvordan de har det, hva de får av prosjektet, hvordan det funker med hjelperne, ikke sant? Vi har en del gode eksempler på det, blant annet via KOR. Og så var det her med tilgang til spesialisthelsetjenesten. Det klart at vi burde hatt, det en forventning som vi også hadde eller har i forhold til disse prosjektene, at det bør liksom kunne skapes en lettere vei inn til spesialisthelsetjenesten. Sånn at der hvor man har koblet på ACT og FACT-team og sånn, at der hvor man har mer av den kunnskapen, så det bra. Og så det selvfølgelig noe vi i Rio gjerne sier om det, og det jo at man skal ikke ha noe overdreven liksom, tro på spesialisthelsetjenesten. Man må ikke tro at bare fordi at dette prosjektet, eller disse prosjektene, jeg tror ikke at de ville blitt, for brukerne så ville ikke de blitt kjempeannerledes i forhold til recovery og bedring, fordi om man hadde hatt en spesialist i den gruppa, det tror ikke jeg. Ja. Ellers så kan jeg jo si om Housing First, at det jo helt opplagt at det en metode som helt i brukernes, eller altså for oss som brukerorganisasjon, så trykker jo vi bare den mot vårt bryst, selvfølgelig. Det ganske opplagt. For det første så handler det om boliger i ordinære boligstrøk. Det har jeg sagt i 10 år. Siden vi fikk komme inn og begynne som brukermedvirkere, så det jo det vi først og fremst har sagt. Brukerne vil helst ha bolig i ordinære boligstrøk. Det helt opplagt. Det ikke noe egnet å sette masse brukere uten samme tak. Når vi laget rusopptrappingsplanen, har dere hørt hvor byråkrat jeg blitt som sier vi har laget rusopptrappingsplanen?
men det hva heter det, konsekvensene av god brukermedvirkning faktisk, at vi brukermedvirkere sier at vi med og lager, for det var vi. Vi hadde en samling med 90, mellom 90 og 100 brukerrepresentanter fra hele landet som var og spilte inn til rusopptrappingsplanen, og det var to ting som kom øverst på lista der, sånn, og det var bolig, selvfølgelig, og økonomi. Og det vi ser i denne rapporten fra prosjektene er at her får folk hjelp med akkurat det. Sånn at det klart at vi liker dette her. Også at man får denne skjermingen fra rusfeltet, eller rusmiljø, ikke rusfeltet, og at det en normalisering. Men egentlig så det jo, som det har blitt sagt her, det her har vi drevet med i mange år. Det her driver vi også med, ikke sant, i de andre boligtiltakene. Så hva det som gjør det spesielt? Og da det jo det som også har blitt sagt, det her med valgfrihet og brukerstyring. Og det jo helt opplagt at valgfrihet liksom fører til uøkt verdighet. Det jo altså, det sier seg selv. Jeg mener, jeg gjør det med treåringen, jeg har blitt bestemor, jeg gjør det med treåringen som vi har hjemme liksom. Hvis det noe han ikke vil gjøre, så gir jeg han to valg. Da får han opplevelsen av at han velger selv, ikke sant? At ikke det jeg som bestemmer det. Det ganske sånn logisk da. Men jeg synes det kjempebra den her prosessen med at man blir bevisstgjort på forhånd, fordi at det her med den ansvarliggjøringen, det liksom en helt grunnleggende ting som vi i Rio er opptatt av, ikke sant? Fordi at det handler litt om at vi vant til å bare peke utover. Vi vant til å liksom, nei, nå gikk det gærent igjen, og det liksom, og vi har 1000 unnskyldninger for det da. Og vi kan alltid på en måte liksom si at det er du, ikke sant? Men hvis vi har vært med på å bestemme noe selv, så kan vi ansvarliggjøres på det, og det et grunnleggende prinsipp som jeg tror virker. Det det vi driver med her, det jo egnet bolig, det har Husbanken snakket om i 10-12 år, ikke sant? Og det jo egnet bolig handler om hvor bor du, hvor mange rom, nei! Et minutt. Ok, ja, ja da blåser vi det. Et minutt. Jeg bruker det siste minuttet da til å snakke om recovery og bedringsprosesser. Som jeg var inne på i sted, likemannsarbeid en helt grunnleggende ting ved recovery. Det synes jeg ikke kom godt nok fram i prosjektene. Og jeg tenker at prosjektene også kunne ha brukt, altså da tenker jeg på hva den beskrivelsen av hva liksom medarbeiderne i prosjektene, hvordan de har jobbet sammen med brukerne, så tror jeg at man i mye større grad kunne lagt vekt på likemannsarbeid. Det kan hende det har skjedd, men at det kom i hvert fall ikke fram i den rapporten. Og så tenkte jeg på det her med å måle livskvalitet. Jeg gikk inn og så på Norsk Folkehelseinstitutt på livskvalitet. Da står det at det lykkeforskning. Mm. Det sier seg litt sånn selv da, at hvis du skal drive lykkeforskning med aktive rusavhengige, så blir det litt sånn, det får en litt sånn merkelig bismak, ikke sant? Fordi det så mange komponenter da, ved det som fører til livskvalitet, som vi på en måte ikke har i livet, som vi kanskje også, som man kanskje også kan si at vi i stor grad velger bort eller prioriterer bort til fordel for rusmidler. Derfor så blir det vanskelig også å forske på lykkeforskning, eller forske på livskvalitet og lykke, men det her med at man får folk til å bo, og at folk blir boende, det jo helt avgjørende for den livskvaliteten. Og så alt til aller sist da, så det sånn at det både til frustrasjon for oss, men også til glede for oss, at man holder ut, og at man har en innstilling til disse brukerne, at ting tar tid, det bra, men ting tar ikke så lang tid. Det gjør ikke det. Det handler veldig mye om at man må ha litt ærgjerrighet på disse brukerne sine vegne. Og det veldig, nå trodde jeg hun skulle avbryte meg. Veldig. Men jo, fordi at det også merker seg det liksom at det vi driver på med det her. Og det ikke noe mål at brukerne skal bli rusfri eller friske. Det litt irriterende for oss. Det fortsatt irriterende for oss i Rio at man holder på med det hele tiden. For det samtidig det man driver og måler. Ble brukerne ble bedre rusmestring? Ble de friskere? Nei, men det ikke noe mål. Det sier seg selv at det ikke blir friskere eller blir mindre mer rusmestring hvis ikke det noe mål. Sånn at dere må ha litt mer ærgjerrige mål på brukernes vegne, også i Housing First. Det brukerstyret. Takk.
Da går vi raskt videre til FO, og du kommer her. Du har sånn også, ja. Hvilken sånn jeg virker den? Oi, den virker veldig høyt. Hei, alle sammen. Tusen takk for en veldig spennende rapport, og gratulerer. Og takk for at jeg fikk komme. Jeg heter jo da Katrine Haugland Martinsen, og sitter i forbundsledelsen i FO og sosionom. Jeg husker veldig godt da ryktet om Housing First begynte å nå oss, sosialarbeidere og brukerrepresentanter. Og jeg tror mange av oss, både vi sosialarbeidere og de med egen brukererfaring, fikk en stor forventning til at dette her ville spre seg. Og at det ville endre den sosiale boligpolitikken i en positiv retning. For det er jo av og til sånn at det hjelper å få en amerikansk modell å vise til, som kanskje blir oppfattet som noe revolusjonerende og helt nytenkende, og som at de som bestemmer over prioriteringene og budsjettet lettere forstår og lar seg berøre av, enn det vanlige boligsosiale arbeidet som kommunen alltid har drevet med og som de har ansvar for. Og jeg tror det ble litt sånn med Housing First. Det ble forståelig. Det falt noe på plass. Ja, selvfølgelig må det være sånn. Bolig først. Bolig er en menneskerett. Og tjenestene skal skilles fra bolig. Og erfaringene fra USA skapte store forventninger her hjemme. Nå et lite tiår etterpå så kan vi vel kanskje ikke si at det har blitt helt sånn. Det er ikke så utrolig mange kommuner som har satt i gang Housing First-prosjekter. Og vi kan jo undre oss litt over det. Og med de resultatene som nå har kommet fram i denne rapporten, og fra prosjektet fra dere hos dere fra Bergen og Sandnes, så er det virkelig grunn til å undre seg over at ikke kommunene over det ganske land satser mer på å bistå mennesker med langvarige og sammensatte behov med å finne en trygg og stabil bolig som de selv ønsker, og samtidig tilby tett individuell oppfølging fra et tverrfaglig team. For det fungerer jo. Vi trenger jo ikke egentlig å ha et prosjekt for å finne ut av det. Men det må være en villighet til å bruke ressurser på arbeidet. Det har blitt stilt spørsmålstegn ved eller om denne metoden utfordrer hjelperollen, om det utfordrer den profesjonelle rollen. Og da er det viktig for meg å understreke at jeg representerer sosialarbeiderprofesjonene. Ulike profesjoner har ulike hjelpetradisjoner. Og sosialt arbeid som basis for hjelperollen er selvfølgelig noe annet enn for eksempel sykepleie som hjelperolle. Og jeg snakker ut fra en sosialt arbeidstradisjon. Og utfordrer prinsippene i Housing First-modellen den profesjonelle rollen i dag. Vi har sett det handler om valgfrihet. Brukeren selv skal få bestemme hvilken bolig de ønsker å bo i. Man skal møte brukeren med varme, respekt, raushet hver gang. Godta brukerens valg, at man kan endre mening. Styrke selvfølelsen og opplevelsen av å mestre, slik at deltakerne kan se på seg selv som likeverdige samfunnsborgere. Fokus på hva som er mulig for den enkelte. Jeg mener at dette ikke utfordrer sosialarbeiderprofesjonene som jeg representerer. Det er det menneskesynet som sosialt arbeid er tuftet på. Og jeg tenker at Housing First kan inspirere mer enn at det utfordrer. For sånn som denne evalueringsrapporten viser så tydelig, at mennesker med langvarige og sammensatte utfordringer, med dårlig psykisk helse og stort rusbruk, så har en trygg og stabil bolig en enorm betydning. Får mennesker velge sin egen bolig, og samtidig får tilgang på tverrfaglige, individuelle tjenester fra ansatte de får en god og trygg relasjon til, ja, så fører det til økt livskvalitet. Da får folk et bedre liv. Og det baserer seg på helt grunnleggende prinsipper i sosialt arbeid. Bolig er en grunnleggende rettighet, ikke en premie for god oppførsel. Og resultatene kan forhåpentligvis føre til at vi kan ha et mer kritisk blikk på hvordan rammebetingene ellers i det boligsosiale arbeidet foregår i Kommune-Norge. For selv om dette prosjektet kan vise til inspirerende resultater, så er det, etter min mening, ikke noe å rope hurra for før denne måten å jobbe på gjennomsyrer hele det boligsosiale arbeidet i alle kommuner.
Det gjennom en satsing nok kompetente ansatte som jobber systematisk, som har ulik kompetanse, som får selv veiledning, som strekker seg langt, nysgjerrig på hva den som har skoa på selv vil, som kan skape tillit over tid. Det på den måten vi klarer å gi bistand som oppleves som god bistand. Og det her ikke noe hokus pokus. Og det bør ikke være et prosjekt for at det skal få prioritet. Det viktige at det blir mulighet til å utvikle det generelle boligsosiale arbeidet til de som trenger det mest. Jeg vil bare komme helt til slutt med en liten refleksjon. Det var gøy å lese denne rapporten i påsken. Og jeg oppfatter at det egentlig fantastiske resultater. 70% har fått en stabil bosituasjon. Og de har utført fornøyd med boligen sin og nabolaget de bor i. De selv sier at de har fått egen tro på, mer tro på egen framtid, mer ro og trygghet. De opplever å bli møtt med respekt, bli lyttet til, bli sett og tatt på alvor, og at det gir en større følelse av verdighet. Dette jo helt fantastisk. Det store livskvalitetsforbedringer. Men likevel så opplever jeg at det på en måte ikke godt nok. For gjennom evalueringen kan man ikke vise til at brukerne har blitt friskere på et vis. Har fått en bedre psykisk helse, mindre rusbruk. Og derfor blir det sånn jeg forstår det, stilt spørsmål om behovet for mer spesialiserte tjenester. At det vil ha gitt andre resultater. Og jeg opplever på et vis at dette en holdning som bryter litt med housing first-ideen. Nettopp at det den enkelte selv som skal definere, bestemme og ha kontroll. Det brukeren som ekspert i sitt eget liv. Og både i Bergen og Sandnes så oppgir deltakerne at de har det. De har fått bedre liv. Og da kan vi kanskje stille oss spørsmålstegn ved hva suksess for hvem? Tar vi ikke deltakernes egne vurderinger helt for alvor likevel? For prinsippet housing first nettopp bolig først. Og jeg tenker at vi må være varsomme med å koble for tett resultatene på en slags friskhetsskala sammen med bolig. Takk. Tusen takk. Da går vi videre til helsedirektoratet, og det blir jo anledning til å si mer. Vi skal jo ha en debatt etterpå, så... Takk. Det en spennende rapport, og det mange spennende innlegg, og mange er enige i. Lines innlegg traff godt. Jeg uenig i et lite poeng, men det skal jeg komme tilbake til. Ja, og med riktig hjelp kan alle bo. Det tydelig flere enige i. Og slik vi ser det, så jo også bolig da en forutsetning for både å kunne ha et godt liv, men også for at behandling og andre tjenester i det hele tatt skal ha effekt. Housing First-modellen, den veldig sammenfallende med sentrale føringer på rus- og psykisk helsefeltet. Det en kunnskapsbasert metode, og det et systematisk arbeid hvor man baserer seg også på en teambasert oppfølging. Det brukermedvirking, for ikke å si brukerstyring, som har vært helt tydelig, og at modellen har et recovery-orientert tenkning som utgangspunkt. Og hvor dette med erfaringskonsulenter helt vesentlig, som Line trakk fram. Og at det brukeren som ekspert på eget liv og med og tar egne valg. Og den bygger også på at man får til en god relasjon mellom brukere og tjenesteutøvere, og at det preges av likeverdighet, åpenhet, ærlighet og tillit. Nei, skal vi se. Ikke sånn. Ja. Og Housing First en kunnskapsbasert satsning, og metoden som du sier har hentet fra USA, og som har vært velkjent i veldig mange år. Og det jo da bolig og tjenester på brukerens premisser. Og det et veldig godt utgangspunkt for å få
riktig bolig og en god stabil bosituasjon. Så vil jeg samtidig trekke fram at det finnes også andre modeller for kunnskapsbaserte satsninger som det nå gode forskningsresultater på, som retter seg også mot den samme brukergruppen. Og som jeg og vi tror at man må se mer i sammenheng disse forskjellige metodene man bruker og for å gi denne brukergruppen tjenester og boliger som kan funke over tid. Det da det med ACT-team eller FACT-team som en mer fleksibel modell som aktivt oppsøkende behandlingsteam og hvor det gis samtidige tjenester fra spesialisthelsetjenesten og kommunen. I den modellen på Housing First så var det et ønske om å ha rask tilgang på spesialisthelsetjenesten, noe av den som viser som virkningsfullt i ACT- og FACT-teamene, det at det gis samtidige tjenester. Så det også IPS-modellen, individuell jobbstøtte. Den har også nå en forskningsbasert metode på dette med å se ordinært arbeid sammen med behandling. Og jeg skal si litt om de to metodene. For det har noe med at alle disse metodene retter seg mot samme brukergruppe, egentlig. På Housing First så sa dere også at den brukergruppen som dere rettet imot var mange bostedsløse, personer med alvorlige, langvarige problemstillinger og psykisk helse- og rusproblemer. Og det har vært vanskelig å nå dem med det ordinære tjenesteapparatet. Og det jo akkurat den målgruppen som også ACT-modellen retter seg mot. ACT-modellen jo da at det tverrfaglig team med høy kompetanse og bredt sammensatt. Hvor man både har NAV med jobbeksperter, man har erfaringskonsulenter, man har psykiater, psykolog, praktisk bistand, kommunens helse- og omsorgstjenester. Alt inne i ett og samme team. Dette teamet skiller seg, som det nettopp var snakk om, liksom bryter det ikke med Housing First-modellen, med at det brukerstyring, og at det ikke aktiv, at det tjenesten som legger premissene. Men jeg opplever i praksis så det i stor grad brukerstyring og brukermedvirkning også i denne modellen. Riktig nok de aktivt og oppsøkende, og det nettopp også den med å komme i posisjon. Det snakket dere også om i det hele tatt, hvordan komme i posisjon til å få tillit, få lov å bistå på brukerens premisser. Og evalueringen av ACT-teamene, og spesielt da kan jeg vise til brukernes evaluering, de som har fått disse tjenestene, de vektlegger, de svært fornøyde, det brukers bør bruker, som et egen rapport den viser til, som viser at brukerne særlig fornøyd med den oppsøkende arbeidsformen. Og at de får den hjelpen de trenger fra ett og samme team. Det vil si ikke tilgang til spesialist, men de der. Og det samme teamet som yter alle tjenestene. Så brukerne veldig fornøyd med den modellen. Og dette at de veldig fleksible og veldig god tilgjengelighet. Og i denne modellen som evaluert, vi har veldig gode evalueringsresultater, så oppnår også brukerne bedring på flere livsområder. Det opplever dere også i Housing First-modellen, god stabil bosituasjon og bedre på livsområder. For denne brukergruppen som evaluert i ACT, så var også selvfølgelig funksjonsnivået var fortsatt faktisk lavt, fordi at det jo personer med alvorlig og langvarig problematikk. Men
med en bedring I forhold til det som var. Men noe som også veldig viktig I denne evalueringen, jo at disse som var aller, aller dårligst, og som hadde gått ut og inn av spesialisthelsetjenesten, får halvert antall døgnopphold I psykisk helsevern 2 år etter inntaket I ACT, og sterk reduksjon I oppholdsdøgn med bruk av tvang. De får ikke færre innleggelser, men det en reduksjon, og det en samfunnsøkonomisk virkning. Individuell jobbstøtte, der går man fra paradokset fra at man skal først behandles og så trene på å jobbe. Her skal man komme I ordinært arbeid hvis man ønsker det, få hjelp til det. Og da viser det også at personene blir bedre, raskere bedringsprosess. Flerfaglig arbeidsfellesskap viktig, både flerfaglig kompetanse og fellesskap. Og mange andre komponenter viktige I forhold til denne brukergruppen, og ikke minst også det nederste punktet her på evnen til å identifisere og forstå problemet. Og da det ut fra brukerens forståelse av sine problemer. Man skal sitte litt på hendene, og man skal få deres perspektiv. Og disse temaene har vi også problematisert og pekt tydelig på I mange faglige retningslinjer og veiledere, at bolig det helt avgjørende for helse og for selvstendighet og mestring, og at det må være på plass før utskrivning fra både spesialisthelsetjeneste og løslatelse fra fengsel. Og når det gjelder tjenester, så peker vi veldig på at for personer med langvarige og alvorlige problemer, så forventes det at både kommunen og spesialisthelsetjenesten yter tjenester, og da gjerne samtidig. Og det beskrives tydelig I forløp 3 I den veilederen sammen for mestring. Og det den brukergruppen dere skisserer at Housing First en modell for. Takk. Takk for det. Jeg tror alle sammen opp. Og så skal vi sette en ny norsk innendørsrekord I stor paneldebatt på kort tid. Men de som driver sånn event og arrangementer, de sier jo ofte at de som på et arrangement, de skal føle at de har mer når de går hjem. Og det liksom målet her da. Enda mer utfordrende. Det fritt valg av bord, bare sånn at dere har en... Du kom ikke noe bedre bort. Hvor vil du ha det da? Midt I... Nei, det jeg står. Ja, heldig deg. Det flere. Dere så samlet. Hvis noen... Jeg kommer et bord til her. Vi skal få rundt 3 bord. Dere to. Ja, det vet jeg. Absolutt at det med. Jeg tenker litt for at jeg har liksom så en marin og sleisvalg på det. Da går vi videre. Inge Lise. Du har jo lagt frem rapporten, men nå har du sittet og hørt på kommentarer. Hva tenker du da? Veldig kort. Jeg tenker at det jo, det som slående her hvor enige vi alle sammen om at man over noen grunnprinsipper I hvordan man bør jobbe innenfor dette feltet. Men så det 2 ting som jeg tenker at det viktig at vi... 2 ting som jeg tenker på at dette må vi gjøre noe med. Det ene det du sier om prosjekt, altså dette med prosjektarbeid på dette feltet her. For 2 år siden så var jeg på Røros på en konferanse. De har en årlig stor konferanse om rus og psykisk helsearbeid. Og det ble lagt fram det ene suverene prosjektet etter det andre. Hele konferansen 2 dager med strålende gode lokale prosjekter. Alt var prosjektbasert. Og da var det en fortyrelig prosjekt som sa til meg I en pause, så sa han, tenkte du, Inge-Lise, hvis kreftomsorgen hadde vært organisert på denne måten?
For det er jo en stor utfordring innenfor rus- og psykisk helsearbeid, at det er så mye prosjekter. Så hovedutfordringen nå, og derfor er jeg glad for måten vi har snakket om det her, er jo, hva kan vi lære av dette for å styrke de ordinære tjenestene til denne målgruppa? Det er jo det som er på en måte vår store utfordring, hvordan får vi det til? Og i det så hører jo jeg at den måten å jobbe med brukerstyring og jobbe med relasjon med brukeren er på en måte et viktig perspektiv som vi må på en måte tenke hvordan kan vi dra det inn. Det andre som jeg tenker på, fordi at jeg skulle ønske at jeg var helt enig med deg om at livskvaliteten er så bra. Det er mange som sier de har det mye bedre enn de hadde det før, men det er jo en stor utfordring her med ensomhet. Og de snakker mange om, og de skjemaene vi har er jo sånn at det er jo at de sier jo det at de som midt på treet, det går sånn noenlunde. Og da er på en måte ensomheten, manglende sosial inkludering, ikke jobb, ikke aktiviteter, det er en stor utfordring. Det vet vi fra veldig mange studier innenfor rus og psykisk helsearbeid, at det er et stort problem. Så det er vi nødt til å finne ut noen måter å møte det på. Så tenker jeg at det for Husbanken er veldig mye læring her i mobilisering av det private utleiemarkedet. Bergensmodellen på det, i forhold til det med å stille opp for utleierne også, mye læring. Men det samme i forhold til det kommunale. Kanskje man kan jobbe litt annerledes med brukerne i forkant, og da oppnå bedre resultater. Jeg skal presse dere litt, siden vi har litt kort tid, og da begynner vi med det jeg hadde tenkt skulle være det siste. Da tar vi det første, og det er nemlig det som Inge-Lise er inne på. Hva er overføringsverdien av disse prosjektene? Og så er det veldig generelt rundt debatten om Housing First. Og da er det jo to overføringsverdier. Det ene er jo til de kommunene som skal jobbe med disse prosjektene videre. Hva er de en eller to viktigste ting vi må ha med oss her? Er det mer privat boligelement, eller er det andre ting? Og selvfølgelig så er det også overføringsverdien til andre tjenester. Det er jo to ulike overføringsverdier. Det aller viktigste, hva har vi lært nå, og hva må rulles videre ut? Hvem vil begynne på den? Det jeg kan ja? Starte er jo det siste som Inge-Lise sier. Det betyr det jo knyttet til nok og egnet boliger. Og som vi så i Bergen, så bruker man å si det private utleiemarkedet. Og 2016 har faktisk vært et litt sånn gjennombrudd for Husbanken hensyn til privat utleie. Altså, ofte har det vært små enheter i sokkelleiligheter og så videre. Men i 2016 så vi private store aktører ble plutselig interessert i å etablere utleieboliger med en prosentandel som går til vanskeligstilte. Og her i Oslo var det Selvåg, men det har bredt om seg både i Drammen, Bodø og andre steder. Og det at vi vet at vi ser her i Bergen at denne modellen også fungerer inn i det private utleieboligmarkedet, er kjempeviktig for Husbanken å ta med seg videre. Og da henger det sammen med det jeg sa, ikke sant? Du må helt inn også i planleggingsfasen i kommunene, slik at de kan bygge varierte, gode, egnet bomiljøer som passer for de fleste. Og det andre desidert viktigste er jo knyttet til, altså, det er jo ikke bare det å skaffe nok boliger, men det er jo å utvikle gode, hensiktsmessige modeller for at vanskeligstilte kan bli følt opp i de boligene. I Bergen var det en vaktmestertjeneste, var det ikke? Så altså, det er jo, og vi ser jo det ble etablert i de boligene med tilvisningsavtaler, som jeg kaller det, altså, du må ha på en kontakt med den siden også for at det skal fungere. Så det her lærer vi veldig av. Ja, altså her er det sannsynligvis mye, jeg vet ikke om det er vår herre som er i detaljene, eller var det den andre? Det er i hvert fall noe i detaljene her, og vaktmesteren er jo tydeligvis en sånn detalj. Det er for så vidt noe vi alle kunne kanskje ønske oss, bare en som bare kom og ordnet opp. Andre, sett av helseforetakene, og så går vi... Ja, altså nå har vi jo hatt samhandlingsreformen i 4 år, han har sagt, noen mener den er over, men det er kanskje bare i begynnelsen. Og det er klart at man har mange samhandlingsprosjekter. Og en av utfordringene er jo at den støter på en viss sånn kulturkonflikt mellom kommune og kommunens måte å jobbe på og tilnærme seg, og spesialisthelsetjenesten. Og det har man opplagt en oppgave å bygge en bro her.
Og ellers i forhold til det, når man først inne på holdninger, så er det jo dette med måten vi tilnærmer oss brukerne, pasientene og så videre, som vi har mye å lære av. Men det er mange lignende prosjekter, det har vært nevnt FACT og ACT, ikke sant vel? Og så er det jo litt, hvor mye er det bruk for spesialisten? Jeg synes det var en psykiater som sa det godt at den rene liksom, psykiatrikompetansen, altså den helt spisse kompetansen, hvis en tenker hva som hjelper, den utgjør kanskje bare 15%. Og da er det jo tilbake til at det er komposisjonen, sammensetningen av tjenestene og livet i videre forstand som er det viktige å ha fokus på. Ja, da går vi bare videre til Langsom. Ja, det er mye som har god overføringsverdi her. Jeg tenker hvis det aller viktigste her er det her med at man utfordrer hjelperollen. Fordi at det vi vet det er at vi har et velferdssamfunn og et system nå som altså, på papiret så har brukere i Norge helt fantastiske muligheter når det gjelder tjenester, tilgang på tjenester og så videre. Men det er fortsatt en utfordring hva som er innholdet i de tjenestene, og jeg tror at den største overføringsverdien vi har her, det er hvis vi kan trekke denne diskusjonen, denne erfaringen ut i de ordinære tjenestene, hvor man diskuterer hva er brukerstyring, hva er brukermedvirkning. Det er veldig stor ivrighet, eller altså folk, fagfeltet er veldig positive til brukermedvirkning, men de vet veldig lite om hvordan de skal gjøre det, og da ser vi også at brukbevirkning brått blir, sånn som det ble nevnt her fra Stavanger, eller fra Sandnes, at det blir, hva er forskjellen på å være en servicearbeider og det å komme med en serviceerklæring, ikke sant? Sånn at det der synes jeg vi skal fokusere mye på. Også det her med ensomhet, arbeid og meningsfullt aktivitet, det var en rapport for 8-10 år siden, som å mestre et boforhold og sånn, heter den. Og den gikk også ut på det, ikke sant? Det var sånn der, brukeren var sånn, ja, men boveileder har ryddet livet mitt, og veldig mye likt som man har her, ikke sant? Men det jeg ikke har fått hjelp til, det er meningsfullt aktivitet, arbeid, og det å bygge nettverk. Det 10 år siden, kanskje det 8. Og vi har fortsatt den samme utfordringen, sånn at det blir trukket inn IPS her, ikke sant, som en modell for å få det på plass, for det er jo også en av de grunnleggende faktorene for økt livskvalitet, så det handler ikke bare om nå skal ikke jeg dra foredraget mitt, nå stopper jeg der. Vi går videre på overføringsverdien. Og jeg ville også, jeg fikk sagt for lite om IPS for tiden gikk, men det var akkurat noe av det Linn nå sa, at det hjelper ikke bare å bo. Det, Housing First greier det og får mye på plass der, men dette med IPS, det er en modell i forhold til å være i arbeid, og det er viktig å få til for de som ønsker det, men også ut eller eventuelt utdanning eller og annen aktivitet, at man får til en sosial inkludering og en tilhørighet. Det er, ja. Så det var, men poenget er at man må bruke virksomme også modeller når man har det. Mm. Og det å komme fra prosjekt til vanlig drift, så er det jo nettopp det. I hvert fall jeg opplever at vi har nå gode resultater på både forskningsresultater på Housing First, på ACT-team, på IPS-modellene nå, også andre områder, men rett og slett å fremme de i alle sammenhenger, sånn at kommunene og spesialisthelsetjenesten i samarbeid tar i bruk de metodene vi vet nå virker, og ikke bruker alle mulige andre. Og tilskuddsordningene som helsedirektoratet også har ute, og som forvaltes via fylkesmannen i forhold til både kommunalt rusarbeid, i forhold til tilbud til personer med alvorlige langvarige problemer. Mye av dette kan i hvert fall er ment for å stimulere til å ta i bruk de virksomme metodene, sånn at man får dreie av driften over til det. Martinsen. Snur denne litt. Hører dere meg nå? Ja. Jeg tenker at den viktigste kanskje overføringsverdien er jo at kommunen-Norge blir inspirert. Altså, kommunene sliter jo. Vi vil jo så gjerne bistå og hjelpe de medborgerne våre som sliter og har gjort det lang tid, lever kaotiske liv, og så har vi jo ikke på en måte fått det til.
Men så det jo noe med hvis kommunene, hvis man villig til å satse, til å mange nok ansatte som har god kompetanse, tverrfaglig kompetanse, til å våge å gå tett på, bli kjent, anerkjenne og lytte til det brukeren selv mener, så kommer vi jo ganske langt. Og det jeg sa litt i stad i forhold til at det så gode resultater, og det mener jeg det når det 70% som på en måte vi vet litt om hvordan denne brukergruppa som blir varig bosatt. Det utrolig flott. Så det klart at det utfordringer med ensomhet. Og det jo sånn at vi som jobber innenfor i hvert fall sosial vet jo at det sånn det for veldig mange. Det veldig mange som det eneste på en måte kontakten og nettverket de har, det den profesjonelle hjelperen. Og det utfordrer jo selvfølgelig den profesjonelle rollen. Og det jeg mener kanskje vi bør ha noen virkelige utviklingsprosjekter på, å se hvordan vi kan i større grad vri, hvordan vi tenker, for alt så veldig individualisert, ikke sant? Og det det jo også på en måte housing first. Hvordan klarer vi å skape møteplasser, liksom kollektivt fellesskap, også for denne brukergruppa. Og vi vil jo veldig gjerne at, at man skal bo på en måte i et helt ordinær boligmiljø. Liksom så vanlig som mulig. Så vet vi alle at mange av de her så langt fra den vanlige naboen, og mange av de sier også selv, så jeg leste rapporten, at hvis jeg for dårlig, så gruer jeg meg, da går jeg ikke hjem. Fordi at da jeg så redd for vi norske naboer, vi tåler ikke veldig mye. Og det jo det vi må jobbe med, vi som sosialarbeidere må samtidig også, og helse- og sosialarbeidere, må jobbe med liksom grasrotarbeid og hvordan skape møteplasser i nærmiljø som rommer også det, når vi vil liksom, når det beste den normaliteten på en måte inn i det liksom normale bofellesskapet. Og det her jo vanskelige ting, men jeg tror ikke tilgangen på spesialisthelsetjenester akkurat hjelper på det. Bare trøstens ord til dette med resultatene, som jeg har sett utenifra, som man kanskje kunne ta til seg. Det jo et slags hovedfunn når det gjelder virkningen av arbeidsmarkedstiltak, tiltak for de som faller ut av skolen, unge uføre, hva du vil egentlig se på, jo sånn gjennomgående i Norden og for så vidt Nord-Europa, at jo nærmere du arbeidsmarkedet, jo bedre fungerer tiltakene, eller som danskene kaller arbeidsmarkedsbrettet. Da fungerer det fint. Det sånn klassisk, selvfølgelig det sånn på en måte, fordi det lettere å få til effekter. Og dette jo nettopp en gruppe som kjennetegnet både ved at den langt unna både arbeidsmarkedet og en del andre målsettinger, og at man ikke selekterer inn, som det har blitt beskrevet her, de som nærmest det å kunne lykkes. Og det må man jo på en måte ta inn over seg, også når vi vurderer da hva betyr 70%. Det bare slo meg at jeg hørte på at det liksom et kjennetegn med akkurat denne brukergruppen, at man nettopp velger de svakeste, men i de fleste andre tilfeller velger man de unge gutta som har størst mulighet for å komme tilbake på skolen når man skal gjøre et tiltak. Det var trøstens ord. Jeg har lovt eller et eller annet. Det noen som har et spørsmål? Siden vi lovte, så skal jeg åpne for det, men det må være både kort og konkret. Hallo. Jeg er Roald Lund Fleine fra Napa. Jeg skal skrive om det her, og jeg synes det litt forvirrende når jeg leser hovedfunnene i rapporten. For det noe bedre livskvalitet der? Jeg synes det står at det både det og ikke det. Og det snakkes om ensomhet. Det vel ikke så god livskvalitet. Det relativt store ressurser som brukes her, likevel ganske lav bostabilitet. Ikke bedring på symptomer og så videre. Så spørsmålet blir, det verdt innsatsen? Ja, tusen takk. Det var neste tema. Hvem vil du, Inge-Lise, må kanskje få si noe siden det var på rapporten også? Ja, altså, som jeg prøvde å si her i stad, det jo sånn at disse resultatene på livskvalitet, jeg skulle ønske de var så gode som vi prøver. Det som det, vi har veldig lite materiale på kartleggingsskjemaer på livskvalitet. Og de som vi har der jo sånn at det svært god fornøydhet med boligforholdene og nabolagsforholdene, og så det på en måte midt på treet i forhold til på en måte andre livskvalitetsvariabler, og det markering på stor grad av ensomhet.
Så det er man selvfølgelig nødt til å gjøre noe med. Men jeg har, som vi skriver i rapporten, så er denne bostabiliteten på 70%, det mener jeg et godt resultat, sett i lys av at man har ikke selektert inn, eller man har selektert inn de dårligste. Den gruppa som nådd i Sandnes og i Bergen, det folk som har vært bostedsløse over lang tid. Og det betyr jo at man nå har klart å legge til rette for at de faktisk bor, og de bor integrert i ordinære boliger. Det mener jeg et godt funn. Hvis vi ser ut i Europa, så vel kanskje det høyeste man har fått, det var Danmark som hadde på 80%. Der har man rullet det ut fullt ut. Hvis man ser for eksempel i Bergen, så det sånn at de ordinære boførningstjenestene i en bydel i Bergen har mye høyere bostabilitet. Men det klart at de har et mye større mangfold av brukere. De har også brukere som har mye mindre behov for oppfølging for å klare å bo. Så det vi på en måte når med Housing First, det de som ikke greier å nyttiggjøre seg de ordinære boligene. Så sånn ser det viktig. Men grunnen til at jeg skriver det vi skriver i avslutningen, knyttet til bedre tilgang til behandling og spesialiserte tjenester, det jo fordi det ikke godt nok. Altså de på en måte målene vi får på livskvalitet, det ikke godt nok. Og vi kunne kanskje oppnådd høyere bostabilitet også hvis vi lagde mer integrerte team som inkluderte også spesialiserte tjenester. Det gjorde man i USA med ACT og hadde oppnådd en høyere bostabilitet. ACT-vurderingen, som man snakker om fra helsedirektoratet her, oppnådde jo også mye høyere bostabilitet blant brukerne, enn selv om ikke det var et mål, men det at man gikk inn og jobbet aktivt med på en måte et mer integrert team hvor det var spesialiserte tjenester til stede. Det betyr ikke at det ikke skal være sosialfaglig kompetanse der, for det en veldig viktig del av det hele, men integrerte team med spesialiserte tjenester. Nå gjør jeg det ikke sånn at vi begynner, og så går vi bare oppover. Da kan dere ta dette spørsmålet, og da ligger jo selvfølgelig i det også, hva kan man gjøre for å få bedre resultater? Det jo, jeg deler jo veldig det Inge-Lise sier, altså bostabilitet jo et kjempeviktig funn her, og så sier jeg det som stakkaren som blir målt på antall bostedsløse hvert fjerde år, og det høres kanskje ut som vi kan løse hele bostedsløshetsproblemet med denne modellen, men det utrolig mye mer sammensatt, og derfor jeg sier altså dette en del av det som kan gå inn i verktøykassa vår. Altså, fra at vi jobber med rent forebyggende tiltak, slik at folk kanskje ikke mister boligen til ulike andre grupper som blir definert som bostedsløse, så det her en del av den kunnskapen og kompetansen og inn i verktøykassa til Husbanken, og et ledd i samarbeid mellom direktoratene. Altså, helsedirektoratet nevnte jo flere andre modeller som også kan fungere, ACT, IP og så videre. Altså, du får en utvidet kunnskap om modeller som faktisk fungerer, men det et mye større bilde. Og det som slår meg veldig den altså, nok og egnet boliger. Altså, vi må ha nok boliger for at dette skal kunne fungere, og da må vi bruke de ulike strategiene vi har for å fremskaffe det. Rask bare videre. Ja, jeg blir liksom... Jeg jo veldig opptatt av at vi skal jobbe som jobbe sammen for å bistå de som trenger det mest på en god nok måte. Og det det jeg tror dette også viser så godt, at det mulig at vi får det til. Og hovedmålsettingen jo at folk som skal få en varig bolig og bo trygt og godt, og at det skal løsrives fra tjenesten og på en måte hvordan du ter deg og har det på en måte. At bolig det viktigste. Og det det som hovedessensen, og det tenker jeg det det viktig å holde fast på det. Og det er en grunnleggende menneskerettighet, og det vanvittig viktig. Og det får store positive konsekvenser. Så det vel sånn at jeg kanskje... Jeg tenker at vi må også gi det tid, ikke sant? Dette her har vært et prosjekt nå i 3 år, og man vet på en måte ha litt sånn, skynde oss litt langsomt rundt dette arbeidet. Og jeg tenker at det derfor jeg også tenker vi må ikke alltid bygge det på prosjekt, men at vi skal på en måte få det inn, det sånn vi skal kunne jobbe. Og så tenker jeg nok av og til at vi har ofte en veldig tro på jo mer sånn, liksom higen etter veldig spesialiserte tjenester, og det ikke alltid, i hvert fall jeg, og jeg jo ikke noe ekspert på det, tenker hva
Hva vil det kunne, hvis vi tror at de tjenestene vil kunne gi god hjelp og gjøre en forbedring, så er klart disse, denne brukergruppa selvfølgelig skal ha tilgang på de tjenestene. Men jeg tenker det viktig at vi også, man driver jo ikke bare oppfølging i kommunen, man driver også behandling. Og det tverrfaglighet, man skal være tett på. Ikke sant? Hvis jeg som sosionom primærkontakt, og så kommer jeg til Ola, og så ser jeg at han har en stygt sår på leggen, ikke sant? Så sier jeg, men i morgen kommer sykepleier Anne som jobber i teamet. Ikke sant? At vi tett på, tilgjengelig på ulike typer tjenester, det jo kjempeviktig. Men det bruk for de spesialiserte tjenestene, og de jo veldig krevende egentlig nå å være innenfor spesialisthelsetjenesten. Det krevende å være i mye av de behandlingene. Hvis vi tenker at det det beste, selvfølgelig skal de ha tilgang på det. Jeg tror vi må ta det som overgang til helsedirektoratet. Ja, jeg mener det verdt det, den innsatsen. Og i forhold til denne brukergruppen her, som de aller, aller dårligste, så har jo også ofte kritikken vært når du setter inn ACT-team at de kostbare og dyre. Men det nemlig samfunnsøkonomisk veldig lønnsomt. Når du så på hvor mye reduksjon det var i oppholdsdøgn i spesialisthelsetjenesten blant annet, og selvfølgelig også menneskelig lidelse, at det blir en bedre livskvalitet for det gjelder. Så det absolutt verdt det. Og det personer som ikke har fått de tjenestene de skal ha tidligere. Og det opplever jeg akkurat samme brukergruppa som det som i de Housing First-prosjektene vi har fått framlagt i dag, at de har valgt de aller dårligste. Og da det viktig, dere har brukt store ressurser, som du sier, på det, og det må man, men jeg mener jo bestemt at man må koble på spesialisthelsetjenesten, og bruke den ACT-modellen inn og ha det. Og det ikke at du skal dra til spesialisthelsetjenesten, hele poenget at teamet sammensatt med både spesialisthelsetjenester og kommunale tjenester i samme team, og gi samtidige tjenester. Og når dette her personer som de absolutt mest alvorlige og langvarige problemene, så det selvfølgelig en opplagt gruppe som også spesialisthelsetjenesten skal gi tjenester til. Og også om det jo ofte sånn at spesialisthelsetjenesten skriver ut fra DPS eller andre fordi de ikke kan nyttiggjøre seg behandling, men det kanskje individualbehandling i forhold til den psykiske lidelsen, det ikke det kanskje de trenger. Det teamet, og det spesialistens vurdering sammen med de andre, og inn mot brukeren der den bor, og der den lever, og hvilke problemer brukeren har. Og det viktig at spesialisten møter også de aller dårligste som med i å bistå. Kommuner rapporterer at de står veldig alene.
dette jo et grunnlag for å gå videre I en lengre behandlingsprosess, snarere enn en umiddelbar løsning. Så mange har det jo bedre. Og hvis de hadde bedre livskvalitet, så har de jo bedre livskvalitet. Det var en meget enkel uvitenskapelig oppsummering av det, men sånn kan man lese det. Så har jo du innført begrepet samhandlingszonen. Det var jo noe nytt, det var jo ditt innlegg. Så vi har jo skjønt at det skal være bedre samspill I samhandlingszonen. Det en slags hovedkonklusjon. Og det kan jo muligens du da fylle innhold I det. Ja, jeg synes jo sånn sett at vi som spesialisthelsetjeneste må bli mye mer utadrettet, og vi må være mer I samhandlingszonen, og vi må være der ute. Vi må utvikle lokalpsykiatri I samarbeid med kommunene våre, og så videre. Så der jeg veldig på. Men hvis jeg kunne kommentere spørsmålet, så vil jeg jo si at det absolutt var verdt å forsøke dette. Det var verdt å prøve det. Men så vil jeg jo I samsvar med det du sier, at det å måle den type ting, det ytterst problematisk. Og vi jo veldig opptatt av I spesialisthelsetjenesten også å prøve å si noe om ja, hvordan går det med pasientene, med rusmisbrukere eller pasienter med psykiske lidelser. Og diagnosen ofte ikke et veldig godt utgangspunkt for å manøvrere. Men og vi har for det første dårlige verktøy for å måle det, for å følge opp. Nå det jo lagt inn for så vidt I alle sånne kvalitetsregister at du også skal ha pasientrapporterte data. Ikke sånn at du skal ikke bare se hvordan det faglig medisinsk gikk og ble vurdert, men du skal også ha pasientens opplevelse og vurdering av sin situasjon. Og det jo veldig mange paradoxer vi støter på da. Medisineren kan vurdere behandlingen som utmerket, veldig god, men pasienten føler seg ikke veldig mye bedre. Og så har du motsatt. Resultatet rent medisinsk ikke særlig vellykka, men pasienten har blitt møtt på en veldig god måte, tatt I vare på en veldig god måte, og rapporterer veldig positivt tilbake. Så det der med den type målinger ytterst utfordrende, synes jeg, og det noe som man må ta med oss som en viktig oppgave videre, altså. Strålende. Jeg sier bare tusen takk for at dere kom. Beklager at det gikk noen minutter på overtid. Det sier vel noe om både viktigheten og kompleksiteten I tema, og tusen takk til alle som har deltatt, og dere skal få et sitteunderlag til neste påske. Da kan du få velge farge siden du først. Nei, du kan få velge. Jeg kan ta det her. Du tar for å matche kjolen, du. Ja, ja.